Oslo havn ligger midt i landets mest folkerike område. Det er også et distrikt med betydelig næringsvirksomhet som resulterer i produkter som eksporteres til markeder over hele verden. Sammen med store kvanta forbruksvarer fra utlandet bidrar dette til stor havneaktivitet, fordi sjøtransport er den dominerende transportformen. Størstedelen av varene som importeres eller eksporteres over Oslo havn er pakket i standardiserte stålbeholdere eller konteinere. Dette er plassbesparende og gjør omlastingen mellom de forskjellige transportmidlene enklest og billigst. Sjøtransport er den minst miljøbelastende, den billigste, og for varer som kommer fra eller skal til andre kontinenter, også den eneste. Oslo havn er landets viktigste knutepunkt for omlasting av konteinere. Eksport av norske produkter og import av et mangfold forbruksvarer foregår parallelt. Oslo er også Norges største ferjehavn, og er derfor et viktig senter for så vel lokal som internasjonal transport av mennesker. Havna må fungere effektivt for de ca. 6000 større fartøyene som årlig anløper Oslo kommersielt. Samtidig må den fungere godt for fritidsbåtene, hobbyfiskerne, de som bruker strandsonene for å bade og sole seg, og for de som bare ønsker å spasere langs bryggene. En viktig utfordring for Oslo havnevesen er derfor å målrette alle hensyn, skape en moderne og effektiv havn for omlasting av varer og passasjerer, samtidig som det legges avgjørende vekt på miljøtiltak og sikkerhet for alle som bruker eller besøker havna. Cirka 12 kilometer er belagt med kaier, men bare 4 kilometer benyttes i dag som terminaler for gods og passasjerer. Resten er tilgjengelig for befolkningen. I havneområdet finnes øyer og sund som byr på rike opplevelser sommer som vinter. Utenlandsferjene utgjør den mest i øynefallende aktiviteten i havna, og går daglig til Tyskland, Sverige og Danmark. De frakter årlig ca. 2,5 millioner passasjerer, et stort antall biler og mer enn 1,2 millioner tonn gods. Under opphold i Oslo benytter ferjeselskapene drivstoff med lavt svovelinnhold for å redusere luftforurensningen. Oslo er et populært anløpssted for cruisefartøyer om sommeren. Turistene opplever den innbydende naturen langs hele den 100 km lange Oslofjorden før de går i land like under Akershus festning og har kort avstand til Oslo sentrum. Langs bryggene nedenfor Oslo rådhus er det alltid hektisk aktivitet. På fiskebrygga kan det kjøpes fersk fisk direkte fra fiskerne, og fisken i Oslofjorden er av utmerket kvalitet. Daglig kommer båter til havna for å losse eller laste gods. Noen har last som rulles i land eller ombord, såkalt roll-on, roll-off. Andre har konteinere som heises på land, såkalt lift-on, lift-off. Årlig håndteres ca. 170 000 enhetslaster i Oslo havn. Stigende folkemengde i hovedstadsområdet bidrar til at transportbehovet bare øker. Mellom 80-90% av godsmengdene over havna skal til eller kommer fra Oslo og området rundt. Containertrafikken er sterkt økende. Havnevesenet har moderne spesialkraner og egne mannskaper som sørger for hurtig lossing og lasting. Med sterkt begrensende arealer er det nødvendig at ut- og innkjøring skjer raskt, og at konteinerne får et kortest mulig opphold på kaia. For at all virksomhet i Oslo havn skal foregå sikkert og trygt hele året, holder havnevesenet nøye oppsyn på sjø og land.
Trafikksentralen kontrollerer og regulerer skipstrafikken døgnet rundt og har full oversikt ved hjelp av moderne teknologi. Havnevesenets spesialfartøyer og mannskaper kontrollerer daglig fyrlykter og sjømerker. Ureglementert opptreden i havnebassinet påtales. Avfall i sjøen fjernes ved hjelp av et spesialfartøy. Havnevesenet har også beredskap og utstyr for å håndtere oljeutslipp og andre akutte forurensninger. Denne flytende Oslo-krana kan løfte 100 tonn og bistår ved tunge løft i hele Oslofjord-området. Det kan være snert over tempoet i havna, som her under Oslo Gold Cup. Verdens raskeste båter med fart på over 250 km i timen sørger for skumsprøyt og dramatikk. Kontrastene blir store når seilskuter og gamle trebåter entrer arenaen. I løpet av året er det mange aktiviteter som finner sted med havna og sjøen som boltreplass. Her kan en nyte fritiden, delta i arrangementer eller bare møte fram som tilskuer. Den årvise og tradisjonsrike ferderseilasen starter midt i Oslo havn. Daglig bruker mange tusen mennesker sjøen for å komme til og fra arbeid i Oslo sentrum. Lokalferjene og hurtigbåter frakter mer enn 3 millioner passasjerer hvert år. Oslo er en viktig havn for eksport av avispapir til hele verden. Papirrullene kommer med jernbane direkte fra fabrikken og eksporteres til 50 land. Sjøtransportens fortrinn utnyttes også av stykkgodsbåter. Flere ganger ukentlig anløper de Oslo og bringer varer på en rimelig måte til og fra byer og tettsteder langs norske kysten. Marinebesøk fra andre land skjer ofte og understreker Oslos internasjonale karakter. Et populært innslag i havnevirksomheten er charterbåtene som i sommersesongen tar gjestene med på fjorden og serverer reker med tilbehør. Kvaliteten i Oslo Havnevesens tjenesteproduksjon opprettholdes gjennom et omfattende kvalitetssystem som er sertifisert etter ISO 9001. Det sikrer at havnevesenets kunder mottar de tjenester som er forutsatt. Oslo er også betydelig importhavn for nye biler med ca. 40 000 enheter per år, hovedsakelig biler som er produsert i Europa. Import og distribusjon av olje, bensin, jetfuel og andre oljeprodukter er en vesentlig aktivitet i Oslo havn. 300-400 årlige anløp av skip med opp til 35 000 tonn sørger for drivstoff til hovedstadsområdet. Forsyningen av jetfuel til landets hovedflyplass Gardermoen skjer med jernbane fra Oslo havn. Bulkprodukter som korn, sement, sand og salt samt stål og jern til byggevirksomheten er varer som håndteres i havneområdet i betydelige kvanta. Forskjellen mellom høy- og lavvann er liten innerst i Oslofjorden. Det er en fordel for virksomheten langs kaiene. Om vinteren er det ferjene og annen nyttetrafikk som dominerer havnebildet. En sjelden gang hender det at isen legger seg på havna, men havnevesenet sørger for at ledene holdes åpne slik at transporten ikke hindres. Kontrastene er store fra sommer til vinter. På godværsdager florerer badelivet nesten midt i byens havn, noe miljøsatsingen må ta ære for. Fra kaiene fiskes det hyppig. Folk trives på sjøen og nyter båtlivet en varm sommerdag. Oslo Havnevesen legger alltid stor vekt på flerbruken av havna når videreutvikling og planer diskuteres. Det arbeides kontinuerlig med praktiske løsninger,
for å hindre forurensninger og støy fra næringsvirksomheten. I årene fremover vil havneområdene både bli forandret og forbedret, blant annet i form av forsterkninger og forbedringer av eksisterende terminaler. Fremtidens krav og forventninger, såvel til transport som rekreasjon og byutvikling, endrer seg. Og det er Oslo Havnevesenets oppgave å arbeide for at havna fortsatt skal oppfylle disse behovene. Bruken av det våte element i transportsammenheng vil øke i betydning i årene fremover. Utfordringene det medfører tas med glede av Oslo Havnevesen og alle de ca. 3000 som har sitt daglige arbeid i Oslos havneområde.